Nå skal jeg vise dere øvelsen kavaletter. Kavaletter kjempefint til å styrke egentlig hele kroppen. I dag så skal jeg vise dere høye kavaletter som styrker bøyemusklene i beina. Og lave kavaletter hvor vi har fokus på å styrke strekkemusklene i beina. Men uansett hva vi skal trene senere, så er det viktig med en god innlæring. Da vil jeg anbefale dere å starte med bare en enkel kavalett. Høyden som skal være cirka opp til hundens håndledd, for at det ikke skal være for belastende i starten. Tren, husk å trene, så skal vi sikkert underlag. Bra, flink jente. Det vi kan gjøre er jo å bare gå og se hva hunden gjør. Bra. Det som er viktig å passe på er at hunden skal gå med ett og ett bein, og ikke hoppe med de samla. Hvis hunden hopper med for eksempel bakbeina samla, så har den enten for høy fart, eller så er den for utrent. Da kan det hende at du kan lønne seg å prøve en litt lavere kavalett. Bra! Vi kan også prøve å lokke. Fordelen med å lokke hunden er at da styrer vi tempoet. Ulempen er at hunden blir veldig fokusert på hovedbiten, som dere ser. At de glemmer litt beina sine. Bra! Bra, flink jente! Og så, som dere ser nå, så skumler hun litt borti, så det er veldig viktig å trene med utstyr som kan på en måte bevege seg og velte hvis hunden snubler. Det skal da altså ikke være en hard gjenstand som sitter fast, og heller ikke løse bommer på bakken. Bra! For da kan hunden skli. Flink! Når hunden har blitt god på å gå over én kavalett, bra, så er det mange måter vi kan gå videre på. Ofte så kan du prøve å øke opp til tre kavaletter, men jeg har hatt ganske god effekt av å sette opp to separate kavaletter etter hverandre, slik at vi allerede da får starta å lære inn litt flyt. Bra! Flink! Da er man litt opptatt av å følge med på meg, da snubler man. Og hvis dere ser nå også, bra! Når Talula går og ser på meg, så vil hun få en skjevhet i kroppen. Så det er derfor jeg går opp og ned på samme side, for å utjevne den skjevheten. Alternativt så kan du legge enten en target-matte i hver ende, eller en kjegle som de kan gå rundt, for at de har et fokus og følger rett fra. Bra! Eleven er litt ivrig. Det her blir. Noen hunder kan man også gå på andre siden og rope på, men da kan du noen ganger også få litt høy fart. Skal vi se. Kom. Sakte. Ja, ikke sant? Funka ikke på min hund. Jeg har hatt best effekt med å gå ved siden av. Sakte. Bra. Talula er nybegynner, så vi har ennå ikke fått henne til å gå helt rett ennå. Flink jente! Men vi er på god vei. Igjen så er det veldig mange forskjellige måter da, å trene dette her på, så du må rett og slett prøve deg litt fram. Bra! Målet er at vi skal ta, hvis vi har flere kavaletter etter hverandre, at de skal gå med én framfot og én bakfot ned mellom hver kavalettbom. Og for å finne riktig høyde, eller jeg mener avstand, mellom kavalettene, så kan vi måle en stopp på en nybegynnerhund. Stopp. Kom her. Det var litt rart. Så kan du måle opp til hundens albue. Og så kan du ha det som utgangspunkt på avstanden mellom hver kavalett. Bra. Da skal jeg vise dere en ferdig utført øvelse etterpå. Så håper jeg dere blir inspirert til å prøve det selv.